Hei, da var prosjektet med Stormtrooper-drakten i full gang igjen. Jeg har brukt en Lexan-saks som jeg bøy på til å klippe grovtrim med alle delene her. Som dere ser, jeg har fjernet mye plastikk. Det her har jeg gjort på alle de store delene, bortsett fra hjelmen. Hjelmen, det er det verste delen. Det virker jeg har på et par ører. Og du ser her, det er mye plastikk på dem som ikke skal være der. Den skal blant annet være ganske tynn, cirka som der. Og så skal den gå veldig sånn omtrent. Så det er mye som gjenstår der. Den tror jeg venter meg til sist, for den er for vanskelig. Jeg har startet med armene. Armene fant jeg ut til å være lettest, faktisk. Her er en ferdig arm. Det har jeg gjort. Jeg grovtrimmer den med saksa. Så fintrimmer jeg den med en skarp kniv. Veldig skarp kniv. Den er så skarp at jeg bruker beskyttelseshandsker når jeg holder på med den. Med den så bruker jeg først å lage et blyantmerke der jeg skal kutte. Så skjærer jeg først veldig forsiktig langs blyantmerket. Så går jeg over litt hardere, 4-5 ganger. Og så bruker jeg bare en tommel eller en tang til å bryte av den. Og som regel går det veldig bra. I tilfellene det ikke går bra, så bruker jeg saksa til å rengjøre, og så bruker jeg sandpapir. Her i form av en klosse, sandpapirklosse, til å fjerne eventuelle fliser. Denne forarmen kom da i 2 deler. Så hvis jeg ser på innvendig, så ser dere hvor skjøten går. Jeg har også laget til en coverstrip, som her kalles. Og den er da 15 millimeter bred på begge sidene. Så bruker jeg et lim som heter for E6000. Det er et kraftig gummibasert lim som bruker ca. 12 timer på å tørke. Ulempen er at det tar lang tid. Fordelen er at fordi det tar lang tid, så kan du justere hvis det blir feil etter hvert. Og siden det er gummibasert, så kan du skrape det vekk hvis det starter helt feil. I tillegg så er det ganske stabilt. Det holder seg på plass, og det er kraftig nok til å kunne brukes til det her. Her er en bunte med neodymagneter. Det er veldig vanskelig å skille. Der fikk løs 2. Når jeg fikk det her i stuten, da var det, jeg tror det var 50 sånne her neodymagneter på den rullen. Så lå jeg saks på bordet. Så ble de her magnetene bare slengt på bordet, og saksa fløy mot magneten. Hele greia rullet rett mot meg, og traff beltespennet mitt. Og jeg sto der med en saks rett mot magen og tenkte, ok, vi leker ikke med det her. Så jeg har veldig stor respekt for de her magnetene, for de er så kraftige. De kan klemme av deg fingrene hvis du er uforsiktig. Det gjorde faktisk det noe natt. Det var litt vondt. For å ikke ødelegge drakta,
så har jeg skilt alle de magneter jeg bruker, kledd dem med teip og laget den klar sånn at jeg hele tiden vet at jeg har en og en magnet klar. Jeg mener 2 og 2 selvfølgelig. Og de holder fast delene med glim. Og så må det ligge i 12 timer, som sagt. Her er da venstre armen. Den trer du på deg. Sånn. Så har du første del. Originalt i filmene så ser du nøye etter at de her coverstripene er avrundet sånn som jeg har gjort her. I tillegg så ser man i filmene, man ser jo feil og mangler. Så her så ble det en lite hakk der som synes. Men det er ikke nøye, for at i filmene så synes det mye verre. Bare ta og se Blu-rayen og pause når du ser en Stormtrooper. Det er så mye unøyaktighet med draktene at ja, jeg blir faktisk motivert til å lage min finere enn i filmen. Målet mitt er at den er så nøyaktig som mulig, altså så nært opp mot originalene som jeg klarer å lage den. Og når jeg ser Blu-rayene, og jeg ser fotografier fra Lucasfilm-arkivet, og får se hvor fæl noen av de originale draktene faktisk var, så tenker jeg, ja, jeg skal klare det her. Selv om jeg aldri har gjort noe sånt her før. Forarmen skal da festes i en biceps. Her er også venstre siden. Den har jeg gjort ferdig. Igjen 15 mm coverstrip med en skjøyt her oppe. Den brukte jeg igjen saks og kniv til å lage. Ser at her skal være under armene. Så det blir bra når det blir festet. Det skal gå elastisk strekk mellom de to. I tillegg så har du en skulder. Den er ikke limt eller noen ting. Den er bare klept, pusset ned med sandpapir og klar til å festes. Og den skal selvfølgelig der oppe. De her 3 delene skal henge ihop. De skal festes med strekk og lim og knapper. Så når jeg skal ta på meg drakten, så er det her en del som henger sammen. Ja, som dere ser, det har jeg ikke gjort i håndvending å bli ferdig med en Stormtrooper-drakt. Men målet mitt er selvfølgelig å få den godkjent til 501st. Og da har jeg en sjekkliste her jeg må følge. Det som er skrevet med svart skrift er det som kreves for å få den godkjent. Det som er skrevet med blå skrift er det som kreves for å få den godkjent som Expert Infantryman. Og rød skrift er det som kalles for Centurion. Og det er det jeg håper jeg klarer å lage. Men jeg er jo fornøyd hvis jeg klarer å få den godkjent i første omgang, så får vi prøve å lage en Expert Infantryman eller en Centurion etter hvert. Plastikken alene gjør ikke hele Stormtrooper-drakta. I tillegg så må jeg ha sko, jeg må ha underdrakt, jeg må ha en krage, jeg må ha knapper, jeg må ha handsker. Det er mye ting som skal være med i en drakt for at den er perfekt. Skoen har jeg fått tak i. Her er ordentlig flotte, fine boots, uten å sømme her, og med U-form her. Elastisk, den er hvit, og ja, de her blir uten tvil godkjent. De hadde ikke noen mellomstørrelse på det, så denne her er
litt for stor for meg. Men jeg får ikke det var bedre enn at det skulle være litt for liten. Tidligere denne uka så fikk jeg også på plass kragen. Dette er det som skal være vakuumforseglinga mellom hjelm og drakt. Det er rett og slett bare tøy som er sydd med rille her. Og festes med elastisk borrelås her. Den er da i min størrelse. Ser fantastisk teit ut uten resten av drakten, men når jeg får på hjelmen og den svarte underdrakten, så blir det tøft. Når jeg har fått limt ferdig alle plastikkdelene, så har vi noen knapper som skal males. Hjelmen skal males. Det skal være detaljer, som for eksempel denne malen her kan hjelpe meg. Dette er klistermerker som jeg har fått produsert. De er ikke helt vannrett de her strekene, men de er litt ujevn. Akkurat sånn som originalen. Så har jeg en guide her for hvordan det skal se ut, og hvordan farge jeg kan bruke. De foreslår da Humbrol Paint. Det er da forbudt i Norge etter EØS-regler. Så jeg vet ikke hvor jeg skal få tak i det, men jeg skal prøve å få tak i Testors som et alternativ. Så mye jobb gjenstår.